God morgen alle sammen. Så hyggelig at så mange har møtt opp til webinar. Vi venter litt med å starte til alle har fått logget seg inn. Velkommen til webinar hos Tieto Evry. I dag skal du få høre hvordan du kan minimere risikoen når du vurderer nye kunder og følger opp eksisterende kunder med hjelp av Infotor Kredit. Vi har blitt spurt flere ganger fra våre kunder om vi kan lage et kredittopplysningsprodukt som kan komplettere mangfoldet av produkter vi har i porteføljen vår. Dette tar vi selvfølgelig på største alvor, og det siste året har vi jobbet med å skape Infotor Kredit. Webinaret vil fokusere på hvordan det går an å redusere risikoen ved å vurdere nye kunder for første gang, og hvordan man skal følge opp eksisterende kunder. En kredittvurdering gir deg full oversikt over kundens kredittverdighet og betalingsevne. Ved å avdekke risiko kan du unngå store kredittap og samtidig si ja til flere sunne kunder. På webinaret i dag viser vi hvordan din bedrift kan gjøre kredittvurdering på et godt grunnlag, om du skal innvilge en lånesøknad, eller om du vil etablere personen eller firmaet som ny kunde eller forretningspartner. Jeg er Angrim Hauge Olsvik, Product Manager i Tieto Evry. Dette har vært jobben min siden 2015, og jeg tror jeg har verdens beste jobb i et fremoverlent selskap som løser små og store utfordringer for det norske, nordiske og globale samfunnet hver dag. Jeg har ansvaret for områdene kreditt, kjøretøy og sammensatte produkter på Infotorg i Tieto Evry Data Services. Litt praktisk informasjon om webinaret. Still gjerne spørsmål i chatten underveis. Vi tar opptak av webinaret. Vi sender ut en oppfølgings-e-post etter webinaret med presentasjon, spørsmål og svar og link til opptak. Dagens agenda starter med en liten video som handler om dagens hovedtema, Infotorg Kredit. Så skal jeg si litt om hva Infotorg består av. Vi har en stor samling av data i vår portefølje som for mange er helt avgjørende i det daglige arbeidet, både innen offentlige og private virksomheter. Vi skal vise Infotorg Kredit slik det ser ut på web, og vi viser også hvordan dere kan gå frem for å integrere Infotorg Kredit inn i eget fagsystem gjennom REST-API. Vi skal vise dere personskår og bedriftskår. Vi skal se litt fremover med hva vi er i ferd med å gjøre av nye ting i Data Services. Dere får informasjon om hvordan dere skal få tilgang til Infotorg Kredit. Så hvordan ta beslutninger med lavest mulig risiko? Se her. Vi opplever ukentlig konkurser og vanskelige økonomiske forhold for både personer og bedrifter. Det spås mange konkurser i år, og også neste år. Her er noen utklipp jeg har hentet fra E24 som beskriver situasjonen slik den er for mange nå.
Her kan vi se at 2391 bedrifter i byggebransjen har gått konkurs siden 2021. Mange spår over 4000 konkurser i Norge bare i 2024. Men det er ikke bare bedriftene som har utfordringer. Privat merker vi også dyrtiden. Som vi ser oppe til høyre i bildet her, det gjør litt vondt når renta går opp og utgiftene stadig øker. I et slikt landskap er det viktig å være informert. Da kan du redusere risiko for din bedrift ved å si ja til sunne kunder. Hvordan får du oversikt over sunne kunder og bedrifter du møter? Det kan vi hjelpe deg med. Blant flere nyttige verktøy har vi for eksempel Infotorg Kreditt. I dag leverer vi person- og foretaksdata, eiendomsdata, kjøretøydata, kreditt- og gjeldsdata og data som behøves lovmessig for kjenn din kunde og hvitvaskingsloven. La oss ta en rask gjennomgang av hva vi kan by på. Vi har persondata. Folkeregisteret er nok det viktigste registeret vi har. Men vi har flere register med persondata også, som Postens adresseregister, Infotorg-opplysningen, løsøreregisteret, NAV, arbeidsgiver- og arbeidstakerregisteret. På foretakssiden har vi Infotorg Foretak med alle bedrifter i Norge, aksjonærkart, reelle rettighetshavere, løsøreregisteret og frivillighetsregisteret. I eiendomsregisteret får du oversikt over alle eiendommer i Norge. Vi har også Infoland, eiendomsverdi, boligverdi, sletting av utleggsforretning og Infotorg Eiendom. Vi har alltid vært store på kjøretøy, med Infotorg Kjøretøy i spissen. I tillegg har vi bruktbilverdi, OFV kjøretøydata, småbåtregistre og løsøreregistre. Et stort satsingsområde for oss er KYC og AML. KYC, kjenn din kundesatsingen, underbygger kravene i hvitvaskingsloven som treffer mange av våre kunder. Vi har bygget et sett med produkter og tjenester for nettopp dette behovet for våre kunder. Og så nærmer vi oss kjernen for dagens tema, nemlig kreditt. Som en utledning av KYC-AML-området handler kredittopplysning først og fremst om å redusere risiko, om å være informert om de du handler med eller gjør avtale med. Vi har frivillig kredittsperre, gjeldsregistre, løsøreregistre, rettsvarsel, og vi har på oppfordring nettopp lansert Infotorg Kreditt, vårt nye kredittopplysningsprodukt. La oss ta en gjennomgang av Infotorg Kreditt. For å bygge produktet har vi samarbeidet med CreditSafe, og vi har også laget et helt nytt designprogram for Infotorg som alle våre webprodukter etter hvert vil bli redesignet med. Vi leverer Infotorg Kreditt på web, som integrert løsning med REST-API, og med porteføljeovervåkning om det er ønskelig. Personsøket er enkelt bygd opp. Du søker med personnummer. Alternativt kan du søke på navn og adresse. Vi har tre forskjellige rapporter, liten, medium og stor. Forskjellen er mengde informasjon i rapportene. Gjenpartsbrev sendes ut til de man søker på per post, digipost eller i nettbank. Foretakssøket er ganske likt. Du søker med orgnummer eller med firmanavn. Du kan også spisse søket med adresse, postnummer og sted. Søk på foretak er ikke gjenpartspliktige. Tre rapporter her også, med varierende mengde informasjon. Begge søk viser et tydelig oversiktsbilde med gjeldende status og score på personen eller foretaket. Da skal dere få se resultatbildet fra et søk på person. I personsøket søker du med navn, eller fødselsnummer, og du kan også spisse søket med adresse i alternativt søk. Det er viktig å merke seg at søk på person er gjenpartspliktig, og for ordens skyld gir vi påminnelse om dette før bestilling av rapporten. Og her er resultatsiden i stor rapport. Vi har også en liten og medium rapport for enklere behov.
I stor rapport får du informasjon om inntekt, skatt, skatteklasse og formue fra de tre siste årene. Betalingsanmerkninger fra inkassobyråer og utleggsforretninger, inntekt til utlegg, lønnstrekk og gjeldsforhandlinger. Score-modellen predikerer en persons fremtidige betalingsevne. Skalaen går fra 1 til 100. Detaljert personinformasjon som navn, fødselsdato, folkeregistrert adresse, status, fylke og kommune. Roller og næringsinteresser hvor du ser personens roller og hvilke selskaper personen er tilknyttet. Eiendomsinformasjon, blant annet antall registrerte eiendommer, adresser, omsetningspris og matrikkelnummer. Her viser vi en av testpersonene vi laget under designet av Infotor Kredit som et eksempel. Ja, og dette er vel i grunnen et eksempel på en du ikke vil risikere handel med. Foretakssøket er bygget opp på samme vis som personsøket. Foretakssøket er ikke enpartspliktig. Du kan søke på orgnummer eller navn. I alternativt søk kan du søke med adresse. Vi har kategorisert informasjon om hvert firma i 6 forskjellige kategorier. I stor rapport viser vi all informasjon som er tilgjengelig om firma, litt mindre informasjon i medium og litt mindre i liten rapport. På skjermen nå viser jeg frem fanen foretaksinformasjon, hvor dere kan se underavdelinger, bransje, informasjon om ansatte. Ja, her ser dere at Tieto Evry Norway AS har 901 ansatte. Nåværende styre, og her ser dere alle nåværende styremedlemmer og varamedlemmer listet opp. Du ser også hvem som har signatur og prokura. Revisor og regnskapsfører er også oppført her. De andre fanene med informasjon er et sammendrag, foretakshistorikk, betalingshistorikk, regnskap, der 5 siste år vises om det er tilgjengelig, konsern, her vises konsernstrukturen. For vår del viser det at vi eier 4 aksjeselskap, og at Tieto Evry OY eier oss. Så i strukturen inngår til sammen 6 aksjeselskap for Tieto Norway AS. Dette er API-et til Infotor Kredit. Vi har mange kunder som integrerer våre løsninger rett inn i sine fagapplikasjoner. Det kan du selvfølgelig også gjøre med Infotor Kredit. Dette er et REST-API, og vi har laget en swagger som er enkel å benytte for integrasjon. Porteføljeovervåkning på bedrifter er også en del av Infotor Kredit. Har du et antall kunder du ønsker varsel på når status på foretaket endrer seg, leverer vi selvfølgelig det. Dette inngår som en del av vår masterdataløsning på governance. Trafikklys vil jeg tro er et kjent begrep for de aller fleste. I Infotor Kredit betyr fargene rett og slett dette. Grønn farge betyr lav risiko. Her kan du inngå avtale relativt trygt. Gul farge betyr her bør du sjekke ekstra før du eventuelt inngår avtale. Rød farge, det betyr hold deg unna. Her er risikoen stor for at regningen ikke blir betalt eller at avtalen blir overholdt. Infotorg score-modell forutsier sannsynligheten for at et selskap går konkurs i løpet av de neste 12 månedene. For personer forutsier personscore-modellen din fremtidige betalingsevne. Infotorg foretaksscore fungerer slik at hvert enkelt av de 1-100 poengene direkte korrelerer med et rasjonelt risikonivå. Den høye prediktive styrken i modellen kan effektivt peke de dårlige selskapene til lav score, mens i motsetning til dette er høyere score populert av svært kredittverdige selskaper. Score-modellen er et brukervennlig segmenteringsverktøy som grupperer den norske selskapsmassen i 5 kategorier. Sammenhengen mellom sannsynligheten for å bli insolvent og de 5 poengsummene er basert på statistikk som er gjort ut fra erfaringer i det virkelige liv, som gir en meningsfull klassifisering av kredittrisiko. Denne klassifiseringen av kredittrisiko er ikke avhengig av populasjonsprosenter, men av populasjonsprosenter av svikt.
Når Infotor Kredit bruker en risikovurdering på et selskap, identifiserer vi først selskapstypen og størrelsen på virksomheten. Bakgrunnen for denne identifiseringen er at alle selskaper vil bli vurdert på en modul som brukes for andre selskaper av tilsvarende størrelse. Når du gjør en kredittsjekk på en person, sier scoremodellen noe om sannsynligheten for om denne personen kommer til å gjøre opp for seg. Dette er basert på en rekke opplysninger om personen, og scoremodellen forteller deg hvor høy eller lav risikoen er for at du får betalt av denne personen. Opplysninger det er gjort vurderinger av er inntekt, skatt, skatteklasse og formue fra de tre siste årene, betalingsanmerkninger fra inkassobyråer, utleggsforretninger, intete utlegg, lønnstrekk og gjeldsforhandlinger. Navn, fødselsdato, folkeregistrert adresse, status, fylke og kommune, roller og næringsinteresser, antall registrerte eiendommer, adresse, omsetningspris og matrikkelnummer. Dette leder til en score som predikerer en persons fremtidige betalingsevne. Skalaen går fra 1 til 100. Data Services er altså avdelingen i Tieto Øvry som står bak Infotorg-plattformen, med blant annet produktet Infotorg Kredit. Infotorg er kanskje Norges største samling av registerdata. Vi lanserer nå nye dataprodukter for fremtiden og skal hjelpe våre kunder med å bruke data smart for sitt selskap, bransje eller fag. I vår strategi er dette hovedområdene vi satser på. Datakildene, smarte datakilder og verdikjeder, nye dataprodukter, ekspansjon. Data Services har et nordisk nedslagsfelt i dag og har en global ambisjon for nær fremtid. Slik leverer vi data i dag gjennom Data Access, oppslagstjenester, Data Governance, det vil si overvåkning, uttrekk og datavask. Data Intelligence, som analyse, statistikk og innsikt i data innenfor definerte kundebehov. Og slik er vi nå i ferd med å transformere oss med datakatalog, som skal gjøre det lett å finne og forstå data, og markedsplass for å kunne gjøre helt konkrete aktiviteter med data. Ja, her har vi gjort forsøk med datasett som har gitt oss nye produkter i løpet av bare et par dager. Dere vil finne mer informasjon om temaet den kommende tiden på infotorg.no. Er du bruker på Infotorg allerede? Da kan du logge inn og be om tilgang til Infotorg Kredit, eller du kan bestille tilgang til Infotorg Kredit her på online service at tietoevry.com. Er du ikke kunde hos Infotorg i dag og vil ha tilgang til Infotorg Kredit, eller har du spørsmål om Infotorg? Da bør du ta kontakt med Richard Atlén hos oss. Han vil hjelpe deg med å komme i gang. Da skal vi få dagens tema kort oppsummert. Ja, har vi fått inn noen spørsmål i chatten? Vi har fått inn ett spørsmål så langt. Har dere kunder som benytter tjenesten i dag, og i så fall fra hvilke bransjer? Ja, det har vi. Vi har fått kunder både fra kommunesektoren. Advokater har meldt seg på i ganske stor grad. Og også andre bransjer er inne på Infotorg Kredit.
Hvem kan gjøre en kredittsjekk? Det er alle med et saklig behov, det vil si at du skal enten du har søkt om et lån, og vedkommende långiver kan selvfølgelig da sjekke din kredittverdighet på bakgrunn av at denne søknaden har kommet. Alle som sender ut en faktura til kunder kan selvfølgelig også sjekke kredittverdighet hos sine kunder. Men et saklig behov er det som ligger til grunn for at man kan gjøre en kredittvurdering av en person eller et foretak. Et spørsmål til her. Har jeg rett til å få vite hva som er registrert om meg hos et kredittopplysningsforetak? Det enkle svaret der er ja, det har du. Du har rett på innsyn til å få vite hva som står registrert på deg til enhver tid. Hva er forskjellen på Infotorg Person og Infotorg Kredit? Infotorg Person er også en kredittopplysningstjeneste, men der vises ligningsinformasjon for de tre siste årene, og det er opp til hver enkelt bruker å gjøre sin vurdering av informasjonen om vedkommende person på bakgrunn av de opplysningene som ligger der. Mens på Infotorg Kredit så har vi ikke bare ligningsinformasjon, opplysninger om skatt, inntekt, formue og så videre. Her har vi en score-modell i tillegg som scorer på bakgrunn av all informasjon vi har om en person, som gjør at vi kommer med en veiledende vurdering av vedkommende person i form av en score, hvor en score på for eksempel 1, som vi viste i presentasjonen her, er en svært høy risiko. Mens en person som er scoret på 90 har en veldig lav risiko. Så det er hovedforskjellen på Infotorg Person og Infotorg Kredit. Og i tillegg så har Infotorg Kredit også foretaksopplysninger. Det har ikke Infotorg Person. Det ser ikke ut som det kommer flere spørsmål akkurat nå, men dere er selvfølgelig hjertelig velkommen til å ta kontakt med Richard med online service og stille spørsmål der, eller ta kontakt med meg for den saks skyld. Vi sender opptak og presentasjon fra webinaret sammen med spørsmål og svar til alle påmeldte i dette webinaret. Og igjen, har dere noen flere spørsmål? Det er bare å ta kontakt med oss. Tusen takk for deltakelsen, og ha en riktig fin dag videre.